Hva i alle dager det som skjer? Politiet jakter Marvin som kjører i en veldig luksuriøs bil, som de får å krasje inn i den og er veldig gira på å ta den. Og det virker som at en voldsom politijakt, og Marvin prøver å flykte fra politiet. Helt på å treffe en bil der, men plutselig så krasjer den inn i en bil. Men alt er heldigvis en drøm, og Marvin våkner opp i leiligheten sin og kan puste lettet ut over at det bare var en drøm og ikke virkelighet. Og Marver er ikke en kriminell person, han er veloppdragen og oppfører seg ordentlig, så det der var heldigvis bare en drøm. Her er i hvert fall tabellen på nåværende tidspunkt når Millwall faktisk leder over Wigan med 2 poeng, og det er da 8 kamper igjen av sesongen. Som er veldig bra, hvis vi bare vinner flesteparten av kampene, og ja, rett og slett sørge for å holde et brukbart nivå, så tror jeg faktisk at vi skal klare å vinne titelen. Men vi har i hvert fall en ny kamp her, og Millwall starter da med første sjansen med Marver, men får ikke noe skikkelig trøkk på den headinga. Så kommer det en ny mulighet her, men det er da ikke til Millwall, det er da Hunt som header den ballen like utenfor, og det står 0-0. Her, 43. minutt, når vi henger ikke med i forsvaret vårt, og heldigvis for oss, så blæses det av for offside der. For den der muligheten er jeg ganske sikker på at hadde ikke vært blæst offside, så tror jeg den muligheten hadde vært mål. Så da står det da uavgjort til pause. Vi var for så vidt heldige, vil jeg påstå. Southend som hadde de aller største sjansene, og jeg vil påstå at vi var egentlig bare heldige som foreløpig hadde 0-0 til pause. Men over andre omgang så er det nye muligheter for Millwall, og vi får da den første muligheten når ballen blir headet gjennom her. Marver møter her på forreste, men ballen sklir av foten og går langt utenfor. Så da gjør Millwall et bytte like etterpå, og så kjører vi videre med et nytt angrep. Marver får ballen her, skyt, men ballen går like utenfor. Kanskje burde han sentre her, men han prøvde skuddet. Og det ble ikke da noe mål, og det ble heller ikke noe flere mål i den kampen her. Kampen endte 0-0, og det her er egentlig sånn kamper som ikke har råd til å ta poeng. For hvis Wigan vant nå, noe jeg antar at de gjorde, så er de av poeng oss, og jeg er ganske sikker på at de har bedre målforskjell enn oss. Det betyr at da Wigan, som vant da 2-0, som vi så nederst der, tar over tabelltoppen. Neste kamp så er vi da også tatt ut, da er det da mot Blackpool, og det føler jeg egentlig er en kamp der vi må vinne, for at ja, vi kan ikke ha 2 kamper etter hverandre der vi ikke vinner, da er jeg sikker på at da kommer vi ikke til å klare å vinne serien. Men her skårer faktisk Marvin en fantastisk goalgetter-scoring, der han stuper inn det innlegget som går rett i mål, og det var et mål som jeg var veldig godt fornøyd med. Så da går vi til pause med stillingen 1-0 mot Blackpool, og vi ser at spillerne er brukbart fornøyd, de går og prater sammen. Og ja, vi leder kampen, jeg kan ikke si så mye annet enn at vi er fornøyd da, egentlig. Og Marvin skårte et ganske fint mål, eller et veldig bra mål. Kanskje ikke så fint, men i hvert fall et veldig bra mål. Her så tar i hvert fall Millwall og dobler ledelsen med Taylor. 2-0 etter 60 minutter, som gjør at vi trygger da denne her mulige seieren enda mer. Her får Marvin ballen og bare går med den, og så ser vi at den plutselig detter om, og det er et gisp som går gjennom publikum på stadion når de ser at Marvin detter i bakken. Og han må da byttes av for Rios. Og det betyr kanskje en ny skade da for Marver, og det er utrolig dumt helt mot slutten av sesongen her, når vi faktisk skal prøve å vinne en ligatittel, så blir ikke Marver med mot slutten her. Men vi følger resten av kampen, og Millwall får en mulighet her til å virkelig sette spikeren i kista. Men det gjorde de ikke, men likevel så klarer vi å vinne den kampen her 2-0, som er bra. Vi er for så vidt fornøyd med det, men det er en... Det er veldig kjipt at Marver da får en skade nå mot slutten av sesongen når det er såpass tett. Så det er litt dumt. Men vi ser jo at vi vinner kampen ganske komfortabelt. Lite sjanser, men vi vinner komfortabelt, som er veldig viktig.
Etter kampen så ser vi da at Marver blir da ut med skade i 8 uker. Det da en avrevet leggmuskel, så det vil ta litt tid å lege. Det betyr at Marver er ut resten av sesongen, og vi må se resten av kampene uten å være på banen. Det er litt kjedelig, men sånn er det. En spillerkarriere går sjelden til hele veien uten å ha en skade. Og sånn gjelder det også for våres del. Men det var slutten på episoden her. Legg ned like hvis du likte den. Abonner hvis du ny til kanalen, så får du med flere videoer fra meg senere. Ha en fin av videre. Ha det bra.